Oi! Hva skal skje da? Det blir du glad i etter hvert, gutten min. Toren er helt sikkert. Når man skal drive med det greiene her, så er det liksom, du har ikke tid, eller du har ikke mulighet til å kunne ha dårlige dager, holdt jeg på å si. Altså sånn, du har mistet lappen, synd, du må legge ut video. Du har vært i en bilulykke og knekt ryggen, synd, du må legge ut video. Du har blitt dumpet av en dame du forguder, synd, du må legge ut video. For hvis jeg skal klare å kunne leve av det her, så må jeg faktisk legge alt sånne ting bare helt vekk og fokusere på kamera og det å filme, for ellers går det ikke. I hvert fall, folkens, velkommen tilbake til kanalen, mine flotte, fantastiske, nydelige seere. Vi er oppe og nikker igjen, eller jeg prøver så godt jeg kan i hvert fall. Vi skal på iskjøring hos Hebbe i Nedre Eggedal. Tony sa at nå har du sittet på rava alt for lenge, og nå kommer jeg og henter deg, og nå skal vi på tur. Det er greit, kom. La oss dra vekk, bort fra alt og alle og alt vi kjenner, og bare, ja, forsvinne en helg. Og det gleder jeg meg til. Nå er vi å fylle fuel. Tony har bilen sin stående her, sammen med et par andre kompiser. Og her kommer stjerna der. Oi! Hva skal skje da, Tony? Herre Stangnes har vært og kjøpt mat, så vi ikke sulter i hjel. Faen, nå skal jeg større bil av på den. Jeg skjønner det. Jeg trodde aldri du skulle si det, men faen, det er litt digg å ha knektrygg, ass. Slipper du gjøre noen ting, bare sitter her, jeg synes, ja, filmer litt og leker deilig på YouTube. Åh! Åh! Faen, det var galt, ass. Åh! Det er ikke hyggelig, da. Åh, jeg tok av meg handen en gang, ass. Iskjøring hos Ebbe. Jeg har ikke vært der på cirka nøyaktig et år. Godt å være tilbake. Nå stikker vi tilbake til hytta der vi bor, og fikser litt på bilen til Tony. Ha! Nå har jeg vært litt stor i kjeften og likte deilig med at jeg har knekt rygg og slipper å gjøre noen ting. Så nå må jeg stikke pizza til alle mann. Det er fint det. Gulost, pappa. Det er dyre greier, bror. Gjør det. Vi måtte skru på bilen i går. Tony og resten her har jo kjørt her hver helg siden banen åpnet. Så bilene bærer jo preg av det da, så klart. Så Tony hadde jo gående hjullagere begge foran. Så begge spindlene hans ble byttet. Og det var egentlig den største jobben. På bilen til Rune så var det noe... Det var en bremserør eller noe sånt som måtte skiftes. Så det er den klar også. Det ble super guttasending i garasjen i går. Så da ble det rett og slett til at jeg hadde bestemt meg for at det som ble filmet her i går, det går i minnebøkene våre og ikke legges ut her. Så ja, Superanti Tony kjenner dere alle sammen. Den har dere sett mange ganger. Rune kjører en E46 kuppe, 330 bensin. Hulket og jævlig, men det funker, så faen. Og så er det jo en serien til Mathé. Han er ikke her i dag, men jeg tror han kommer i morgen. Og jeg lurer på om det her blir sånn to episoders tur. Så da, ja, nei, kjører kjapp slow-mo av bilen av gutta som er her nå, og så kjører vi ned til banen. Tilbake til det der med fordeler og med å ha knektrygg. Jeg sitter bare her i varmen og slapper av litt, mens gutta er og ordner lisenser og masse greier. Det er tid til å sette opp kameraer og gjøre alt klart for kjøring. Jeg ser det som det er en god del folk som har kommet, faktisk. Så det blir gøy. Se knall og tonta. Oi, hvordan er det dette jævle prosjektet hvert år, da? Erotisk klubben, og jeg har jo blitt klubben siden sist, ja, som jeg satt her. En quick question. Quick question. Hvor mye er det som får plass i en Supra? To lubne karer og en krykke, det er det du får plass til i en Supra. Faen, det er skvatt i går, da. Åh?
Ja, når du filmet da, når Rune kom. Hva skjer da, Tommy? Men gud! Du får ikke lov til å kjøre i dag. Nei, får jeg ikke det? Nei, det bråkmiler. Men nå har vi ordnet den, og jeg sveiser ikke så snill natta, for faen. Neida, jeg kjører. Du tar toeren, du. Ja. Det blir du glad i etter hvert, gutten min. Toeren er helt sikkert. Hva skal skje? Han skjønner ikke nå, men om et par år. Han skjønner han selv i videoen her om 10 år, da, for å si det sånn. Da er det litt. Det er spekkhogger. Det er Rådebank til venstre, men ikke til høyre. Ja, jeg sitter bare her og ser søtt ut, jeg. Fikser litt videre med kamera her, og faen. Jeg lurer på om han fant ut der, jeg. Vi har litt av problem med bil til Tony, for den oljelampa og dynamolampa lyser. Den står på tung gang. Men så fort du får liksom litt ranturdal her inne. Nei, nå er det hele tiden da. Nå er det hele tiden. Nå er det hele gærent. Nå er det halvgærent. Nå er det disco. Nå er det 100%. Jeg tror det blir helt superent da. Jeg lurer på om dynamoen din er på vei til å gå ut, ja. Jeg har en liten følelse av det her, sånn. Ja. Her er den borte. Myk er bra. Så lenge den er borte på turtan, så er vi safe. Da lader jeg, da er det bra. Det å være erotisklubben og drive og kjøre rasing, det er ikke så jævla kult da. Det er jo kult, men det er slitsomt. Vi har Markus og Vetle i sin E46 320 diesel. Det er rørtak 1 og 2. Store i kjeften kan ikke brukes til en dritt. Markus var tidligere lærlingen til Petter. Da fikk han kallenavnet Rørtang. Og da var jo Vetle så jævla uheldig med livet at han ble lærlingen til Markus, og det ble en automatisk Rørtang nummer 2. Det er bare sånn ting fungerer. Så er det Mats og Martine i E36-en deres. Det er de som er av kjentfolk som jeg har sett forløpig i hvert fall. Så god stemning, -22, masse sol. Jeg tror vi får en jævlig kul dag her i dag. Så.
skal det sprute AMG-deler utover hele jævla innsjøen her. Gått ned. Fortsatt god stemning. En knust rute på bilen til Markus. Og den, hvem var det den traff? Den traff greisbjelka til Mats. Og da knuste sjåførruta på bilen til Markus. Bortsett fra det så er bilen til Tony litt lei. Oljelampa, batterilampa og varsellampa driver og blinker gjennom hverandre hele tiden. Så det er helt diskoderesbra av. Bilen til Rune fungerer som faen. Bortsett fra at du ikke kan bruke brekket? Ja. Ja. Og at jeg kjørte i ræva på en tofortidsdag. Ja, ja. Nei, men det er sånn som skjer. Alt i alt så koser vi oss, og alle lever, er god stemning, og ja. Og der dro Tony, fordi nå har Supraen dæva. Han som ikke er mekaniker i gang, han hadde rett, og dynamoen har dæva. Så nå står Supraen og venter på å bli fiksa egentlig. Tony reiser opp der vi bor for å hente startbussen, for å se om vi får liv i den, så vi får kjørt den opp. Hvis ikke, så tar vi henger til Petter og drar den opp på verkstedet, så får vi orden på den. Sånn som det. Så var vi tilbake på hytten. Hvordan har du det, Rune? Ja, det var deilig, ass. Det har vært en fin dag. Ja, det har vært nydelig. Nydelig. Fantastisk.
fantastisk. Nå skal vi fikse noe mat, og så skal vi begynne å skru litt på bilene. Dere skal få et lite innblikk inn i garasjen, bare sånn, før det blir gutta stemningen. Sier du det, du? Jeg har vært i tvåan. Oh, du har vært i tvåan? Den sånn... Oi. Adaptiv. Det adaptiv. Justerbar ullager. Det fint. Det ganske nice. Antonio, bytta ikke du det i går? Bytta det... Nei. Jeg bytta det faktisk på morgenen i dag. Jeg. På morgenen i dag. Så kan hende jeg var litt sliten. kan nok tenkes at... Det har blitt dratt til med litt feil moment, eller så har jeg glemt å få slått inn den der lille på knuta, eller jeg vet ikke. Et eller annet stemmer ikke. Åh gud, jeg merker nå er jeg sliten, ass. Det tapet, altså, en sånn dag på isen. Bilen til Rune, den fungerer egentlig alt som det skal utenom den ventilen hans til brekket. Så ordner brekket på bilen til Rune, så er den ellers tipptopp stand. Supra til Tony har jo da dynamoen rykket på, og batteri, og hjullagret nok en gang, som han mest sannsynlig ikke har skrudd til onkler eller et eller annet, men det finner ut av hvert øyeblikk. Ellers så har bilen overlevd, litt bulker her og der. Ok. Alt i alt, så har det vært en helt nydelig dag. Og ja, nå blir det guttastemning i garasjen, og oi, nå kommer det noe lokale helt over her. Ja da. Men ja, folkens, jeg lager to vlogger fra den helgen her. Superdeilig. Og fått muligheten til å bli med på den turen her, og fått filmet litt og bare komme meg litt vekk fra, kall det, virkeligheten. For det trengte jeg virkelig. Det er som jeg sa i begynnelsen av videoen, at det, altså, sånn, det spiller ingen rolle. Altså, sånn, ja, har du mistet lappen? Synd, du må legge ut video. Kjærlighetssorg? Synd, du må legge ut video. Dødsfall i familien? Synd, du må legge ut video. Du har en drittdag? Synd, du må filme, du må legge ut video. Bite sammen tennene og gjøre det beste ut av det, for det hjelper ikke å ligge i fosterstilling og grine og synes synd på seg selv. Det gjør det faktisk ikke. Ja, meg. En helt fantastisk dag. Og det er en dag til i morgen. Åh, Gud, jeg gleder meg. Nei, folkens, da er vi her igjen da. Åh, Gud, og jeg savner å si det her nesten hver gang. Åh, det er... Tusen hjertelig takk for at du så på. Husk å trykke like og abonner, og vi ses i neste vlogg.